Hei sånn alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny utfordring her på kanalen min I dag. Den utfordringen her, den heter Random Genetic Challenge. Det var en challenge som en av mine seere fortalte meg om. Og jeg synes egentlig at den virket veldig morsomt, så den vil jeg gjerne prøve ut og dele med dere. Så det den utfordringen her går ut på at du ser den terningen nede her. Den skal da trykke på 5 ganger på egentlig absolutt alt her. Så selv om Simon ser slik ut nå, så trenger ikke Simon å se sånn ut til slutt. Og når vi da har gjort ferdig en mann og en dame, så skal vi da gå på lek med genetikk og lage da barn til dem og se hvordan ungen ser ut. Så jeg veldig spennende på det her. Man vet jo aldri hvordan det blir. Så da får vi egentlig bare hoppe I det her. Da starter vi med navn. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Jon Johannesen. Den her trenger vi ikke bry oss så veldig mye om. 1, 2, 3, 4, 5. Telte den femmen der nå, det jeg litt usikker på, men vi bare har det sånn her nå, rett og slett, skal vi se, da bare fjerner vi den. Begynner vi på ansikt. 1, 2, 3, 4, 5. Og så går vi på tenner. 1, 2, 3, 4, 5. På hår her så fjerner jeg da maskulin. Det for at du skal få litt flere muligheter. 1, 2, 3, 4 og 5. Da ble det jo selvfølgelig et jentehår her. Så har vi litt ansiktshår. Du trenger ikke å matche sveisen. 1, 2, 3, 4, 5. Der, og så begynner vi da på ansiktet. 1, 2, 3, 4, 5. Og så går vi på øynbryn. Vi trenger heller ikke å matche sveisen. 1, 2, 3, 4 og 5. Så går vi på øyer. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 og 5. 1, 2, 3, 4 og 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sånn, da vi ferdig her. Han så egentlig litt skummel ut, for å være ærlig. Så jeg spent på resten her. Tar vi kroppen der. Skal vi se, der den. 1, 2, 3, 4 og 5. Den ble jo ikke så veldig lille da. Topper, fjerner vi maskulin. 1, 2, 3, 4 og 5. Samme her. 1, 2, 3, 4 og 5. Herregud, jeg blir redd altså. 1, 2, 3, 4 og 5. Her har vi altså mannen vår. Så da skal vi da gå over på dame. Da starter vi med navnet her. 1, 2, 3, 4 og 5. 1, 2, 3, 4 og 5. Ann Johansen, var ikke han? Johannesen og Johansen, det kan bli litt spennende. 1, 2, 3, 4 og 5. So far so good. Begynner vi med ansiktet her. 1, 2, 3, 4 og 5.
fjerner litt med nim. 1, 2, 3, 4, 5. Oi, det var egentlig et kul farge. Der, og så går vi da på hodet. Hodet I hvert fall. 1, 2, 3, 4 og 5. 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 Jeg kom på han andre her, så glemte øra, så det må jeg nok få gjort noe med. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 og 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 og 5. Jeg tror vi bare fikser øra hans her med en eneste gang. Skal vi se om vi får tak I dem der. 1, 2, 3, 4 og 5. Sånn, da skal vi da over på kroppen. 1, 2, 3, 4 og 5. Så fjerner vi feminim. 1, 2, 3, 4 og 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 og 5. Dette var jo et litt merkelig par, for å være ærlig. Men da går vi inn og leker med genetikk. Da tenker jeg at vi lager en av hver her, egentlig. Velger vi dem to. 1, 2, 3, 4 og 5. Det var ikke så veldig lille hud her. Vi lager en bror der også. En, to, tre, fire og fem. Sånn. Det var egentlig det. Da gjenstår det vel egentlig bare for meg å takke for nå, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!